God morgen, da var vi klar med nok en episk livsforvandlende videosnutt fra Karstens uhyre profesjonelle studio. Takk for alle innspillene i går på det sammensatte uttrykket som jeg ga dere da, som ikke betydde noe som helst, men som var sammensatt av to helt faktiske uttrykk. Ris til eget speil består av to uttrykk, og det var Emma som klarte å gjenkjenne disse. Uttrykkene er ris til egen bak og riset bak speilet. Flere av dere var inne på betydningen av det første uttrykket, ris til egen bak. Det framkaller det veldig lite intelligente bildet av å slå seg selv hardt på rumpa, noe ingen hadde funnet på. Og vi bruker dette uttrykket når vi har gjort noe som ødelegger for oss selv. For eksempel, du planlegger å gjøre engelskoppgaven klokka to. Hvem blir fortvilet når Karsten ikke tar telefonen, og rop om hjelp i frustrasjon, det er dårlig planlegging på telefontiden mellom 10 og 2, altså, for eksempel. Håkon tror det handler om en usagt trussel om straff, og det er nettopp det riset bak speilet betyr. Men hvorfor akkurat det er speil? Kanskje fordi at det ser ut til å gjenspeile hele virkeligheten, men så henger det altså et bjørkeris like bak som vi ikke ser. Bildet er jo hentet fra den tiden da det var både vanlig og lovlig å gi ungene ris på rumpa når de gjorde noe galt. Og både foreldre og barn må ha visst at riset hang der. Hvis ikke du vet om trusselen, så virker ikke trusselen. Den som risikerer straff må altså vite om det, ellers har det ingen preventiv effekt. Når vi bruker uttrykk i dag, så bruker vi det ikke primært om fysisk avstraffelse, men om alle typer negative konsekvenser som på en måte kan henge og dingle over hodet på oss, som en trussel for folk til å gjøre det vi skal, eller for å ikke gjøre det vi ikke skal. Så til dagens uttrykk. Aldri så godt at det ikke er grønnere. Også i dag så er det sammensatt av to faktiske uttrykk. Hvilke to er det, og hva betyr de? Lykke til, skriv det du tror det, og så ses vi i morgen klokka 8.